Kan jeg fortælle dig en hemmelighed? Jeg altid syntes, at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da jeg kom hit som barn, fortalte de meg historier om skapninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsatt i Tyskland. Jeg savner familien min så veldig. Så nå er jeg her igjen. På jakt etter de monstrene i skogen. For tre dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept og vi fanget dem. Vi vet at noen der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men da du burde bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva ditt anlegg gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det er flere soldater der ute. Du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler dere å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen. Folket ditt skaper et monster her, i dina bygningen, fatter du? Da er noen nødt til å stoppe deg. Du får det for seg. Fiender forut. Thank you.
Damn it, he's fucking up. Ha ha ha!
Ich hab keine Angst! Scheiße! Hvor mange det der inne? Bitte!
Kom igjen. Hvor er du? Solveig? Mamma? Hva gjør du her? Etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Vi kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du, vi er nødt til å stoppe det. Kom igjen, følg meg. Hva har skjedd? Skadet i deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg for verdifull for han. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. Vi burde bare dra. Hvor skal vi? Jeg må finne noe viktig. Følg meg. Tyskerne, de kommer!
jenta. Hvorfor det? Dette ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner fortsatt ikke. Vi må stoppe deg fra å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Vi må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenpå. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua.
Kom igjen. Lastebilene. Nå med sjansen. Bort! Før de kommer seg over broen. Jeg følger etter dem. Dette vår vei ut. Og kommandoen! Solveig! Det er ingen kommando. Det er dotter mi. Meine Tochter! Lastebilene. Ikke en dråpe. Forstår du? Stop!
Ah!
Mamma. Solveig, du må gå. Jeg gjorde dette for deg. Jeg må dra. For din sikkerhet. Mamma. Ikke gå. Mamma. La meg bli med. Vi har fortsatt en hammer på Solveig. Våkne opp! Solveig, våkne opp! Fabrikken produserer tungt vann, en nøkkelingrediens I en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland I morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungt vannet. Millioner av liv ligger nå I dine hender. Ta vare på dotteren min, Solveig. Hun yngre enn hun tror hun og hun bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn avhengig av at vattnet aldri når Tyskland.